Så det ikke muligheter. Vi i Galatiabrævið og vi nå kommet til tutsjenda parsten og røyene til nærkere parster etter enn. Vi hittar at det som brevene ikke helt djup og dybdenar, men vi dykker sinter og bruker etter året at hittar at det er sånn underfull sannleikene i Galatiabrævið. Og jeg vågner at det som kommer fram i jøkken etter året og det som langt kommer fram skal vel være vid til at brøyta ikke bare akkurat mat å hukse på, akkurat sinne, men akkurat gjørst mat av et livet på, hvordan vi livet livet. Her er det virkelig skal brøyta okken i jøkken etter her. Skulle vi be sammen. Takk Jesus for det. Møleikan som vi har haft i morgen at for møten om har finnet Jesus mala en fyrer så vekkert som gamle smente har givet oss så vekkere mynter av at Jesus skulle komme og fullkomne verset og Golgata. Takk at jeg for hvordan vi kan oppleve at jeg av breinen og vinnen og være ment ena for enda hvordan høgt og djupt vi dere elsker jeg. Takk for sangen som vi kunne lytte navnet hun til dård. Takk for bøttene som kunne være trygt i bøttenansing og sundagsskola. Og vi her med det som de lærer i det skal eisene gjøre tarra bøttene sinne mer lukt her. Og at tarra liv skulle være eikjent av hæsson at elska sin nasta og at hugsa at være andre mennesker og i stedet for at bare hugsa okkur sjálv. Takk for at skriften hever til avvurskan av okkur, takk for at du, Herre Jesus, okkar størsta og dyra bærasta fyrdom hvordan vi er livet okkar liv. Prøys vi over tutt navn. Så vi nå åpner Galatiabrævið så be om tunna styrke, visdom, kraft, myndeleika og eisen i eimleika at hela store sannleikene i tunnor. Hjelp okken at ikke best har vært høyere i årsins, men eisen i gjerer i tess. Hjelp okken at vi færer heima til det annerleis enn vi kommer. Hjelp okken at hugsa hvordan vi kunne ompå til vel. Ikke bare sånn at vi er her, men at det er hina det når vi kunne, at det er sånn som vi kommer. At livet okkar er en vittnesbord om tøyn karakter, Herre Jesus. Og i Jesus navn. Amen. Kunne vi begynne av nutjon? Er det noen vogn for i okken? Kunne vi røyna ena for en? Det er jo årene som er mengan høyre av min skrivstå og ta i et per kommer inn av skrivstående jeg søker om hjelp og jeg tar forsømta og på nekka måter vondleist av perlei. Alt blir jeg vel. Nå forelsker jeg. Men så gikk årene og det kom så ørenek annet inn som gjør det at den første karlagen som var her på ankra måte var mister ur aksjon og det kølna jeg. Det mister egene av tog som fra første dag dro til sammen. Det mister egene av tog som de var begeistret for. Og nå, alt og nekva årsettene, leide det seg hjelp. Jeg vågner om å finne ankra møveleika at byrja nødgen. Det skjer jo djupt i min sal hver jeg fyrir ta et per fyrir ut av min skrivstånd utan nægra vogn og eisen utan nægra vilja at røyna ena for et sett. Men gleden her at motor er eisen utrolig stor og djup. Ta jeg sutt et per fyrir ut av min skrivstånd vi er nødjon
vilja og en nødjar vogn om at leite etter til karlækan som de først kjente da de kom sammen. Hetta at byrja vel og at enda illa. Det ikke bare noe som jeg kjenner mange perle. Det eisen noe som jeg kjenner så utrolig noe andre øke av livet. Ikke minst det kristne liv. Det byrja så utrolig vel. Bergtidene av kærlega Kristus her. Bergtidene av hans åre og til innerlige samfunn som vi heier ved ham. Nekv tryggvande kunne vittne hatt der, men eisen i hit at så kom akkurat inn som gjør det at hjärsta og sinn ble så kallt. Og det som var så bergtiden av de første tøyene nå blivet lika salt. Jeg lær ikke snakke ut til langer. Og det som jeg kjente det kærlek samfunnet ved Kristus omskift ved et hjärsta som blivet nok så kallt. Blir nok så lika salt det som ena for brente fire. Og til omskift vi listar av tingene som vi heldig må røyne å gjøre. Vi lover og imens ting som vi heldig at kristna livet krever av mer. Og tog i forholdet blir et ting som vi bare skal. Og i stedet for et forhold som utrolig djupt. Dere nekva ammen det her innan tanna. Nå pjøsja ammen harst til hattar. Det sikkert vid ødføl hattar. Jeg føler det sannelig. Og jeg har følt det. Og i ødel år jeg har livet sammen med Jesus. At det tøyer. Hva det blir så kallt. Akkurat dette det som Paulus tåsar om i Galatiabrævið og i talen i det. Det börjar så utrolig vel til Galatiamannen. De var så forelsket i Jesus. De var så bergtiden av bådskapen om at tryggva av fullgjørende versk i Jesus og krossen. Men så kom det inn. Så kommer nøkker inn vi lengon liston av tingene som de hilde skulle til for at takna skote. Og her så lovnar og lovlærnar og kalte anden av jeg sette krøv til andre som mennesker som jeg tog og hitan ur hjertan. Tog og saftene ur munnen som gjør det at munnen ble torr for jeg prædike evangeliet og låtet det ved andre. Og det er det som Paulus og til hettar tonaleie som hettar hjertaleie som vi hadde Paulus taler om i den første versen og i 3. kapitlet i Galatiabrævið. Da kan vi slå opp på Galatiabrævið 3. kapittel og lese seg versene sammen. Og så leser vi vers 1 til 9. Så det ikke jeg sender større parst i det. Til kila leis og galater. Hvor har vi ganta tekken? Tid som Jesus Kristus var malaver for i egen som krossfester. Hetta ena vil ha videre fra tekken. Vær til av lovverskon til fingo andan eller av at høyra og trygg. Så løyte skilja tid til byrja og i anda. Ferdig nå enda i holde. Vi når til byrja og så vel. Ferdig det enda så illa. Så nekv hava til anges. Om ta til anges. Han som nu djevor til andan og virkar krafta djer til i middelen. Gjer han til av lovverskon, eller av at hit hørte uttrykk. Ens og jo Abraham tro i gode, og til var råkne honom til rattvise, tog skulle de vite
at det som av trygg, at de som av trygg, bøtten Abrahams. Og vi til skriften sa framan undan at det av trygg god rattforskjør hedningarna, så kunngjør de hon framan undan Abraham til evangeliet, at og her skulle ødel folkaslø være signa. Så vera ta teg, som av trygg og signa, saman vi hinnom tryggvande Abraham. Det første som Paulus sier vi Galatiamenn i som brevnen, eller i som versen til at det skilalest å vende seg fra frælsi atter til trældom. Amen. Jeg har det ødelig samt om det. At en person som setter fryer, landsene slittna sunter, og du finner avgang til dette frelseslandet, og du leitar atter inn i fengasellene skilalest. Du finner rattforskjering. Vi rattforskjeringen det finner hele andan. Vi hele andan det finner så utrolige sikninger inn i ditt liv, og til å vende der fra hæsen atter til det gamle. Paulus sier, hvor gamle det kom? Det kraftige ord han bruker her. Og det slæ av retorikk, det slæ av måte å kommunikere på, hver man sier tingene i øyelige ekvuslige, fyrir at folk skulle velge fæta dybdene av tog hvordan lengt det ferden og det en teknikker til å høre med meg hva skjer det jeg sier ting og sette det opp eller ekvusligt fyrir at det skal velge følast inne i akkurat budget. Og det har vendt seg alltid til lovlærerne og til lover og til regler som jøtedommeren kravde. Men som hese lovlærerne ikke en gang selv klarer å live opp til. Legge deg om en iver andre. Og Paulus sier til dere skilaleis. Til dere gandai. At det året skilaleis er noe vi til å være forskruet. Tankene for fullkomlige skaivan ved. Og til det gandai, til at kasta gand i hver omkran for at løsene skal brøyta. Så han sier hver hever ganda til at året hver et eintalsår som bibler halda siba til at atanfri allan gand og atanfri alla vittlære eller lielære ein personer og til Satan. Han som han vil kalla i Johannes 8 en lignare, en øyare, droppsmæver. Og det som ligger atanfor alla vittlæring av mennesken som skulle komme å kjenne sannleikan en satanisk versk atanfor at føra folk borster fra gode. Og til det som hendt her, vi som lielæreren som kommet inn. Det ikke skilaleis, det ganda. Men tonen som vi hører Paulus her, det ikke det at han teker ut deg og bringer det, men smekker det opp mot veggen og sier, hva bytler du deg inn? Det ikke det tanntonen. Det sånn tonen som en papi eller en mamma hever ta i. Jeg vet ikke om de kjenner til det, at ta i anker vekk, hvis baden vekk, og vi vet at det møler seg etter, så knappt så kommer det etter, og i stedet for at leipe til å klemme det, så skjelter vi det ut. Hva det verre? Hva det glemt det? Og alle tingene her. Men vi mener ikke skjelter, men vi bare simpelt så glede, og vi vil klemme det og lykke vel. Det sånn her, det her feir morhjersta som jeg føler Paulus hever Galatiabrævið. Jeg så frustreret, men jeg elsker det så rævlig enn jeg. Jeg vil føre deg atter til at det første som til høtte til tøyene at jeg vil ikke til av første sinne. Atter gledene. Atter frælse. Atter det tøyene til alt være så rent og ekte. Og vi kunne si at sånn at jeg kjenner ikke åkken. Vi hadde ikke funnet på at sett krøv til andre.
til det kristne liv. Vi nøye mennesker. Vi viser nøye. Vi så utrolig nøye røyk, og vi løyva folk til at livet til det kristne liv, så som god leie til, og vi blander opp nytt, og pui. Det var ikke ammen til det her. Men så gjør det øyelig ofte, da jeg ikke hadde min egna liv, og vi kunne bare ikke hadde egna liv her inne, og vi må stedfeste at nekv av tog som vi gjør, og maten som vi på, men kan øyelig skilalest. Og i kors kan det tidse som man vet nesten ganta i. Vi mener det vel, men det spiller ut øyelig ytterligere først. Og jeg tykker ikke at disse lovlærerne som kommer fra Jerusalem kommer til Galatia, vi tror for jeg at øyelig lekkja neka. Tar brente for noen ting. Tar så bare ikke til som det gjør det være øyende for livet til øren. Vi börjar så väl som en kan. Men vi kunne enda så ytterligere av så nekkon imenskon perspektiven til akkurat andaliga liv som i så sjåven finnes slæ, men til det være sett opp i en tonaleie og vi en pegefingre som setter ting opp i mådukføren øren, så gjør vi det så skaper vi til menneskene folk begynner stryjas for å gjøre de tingene og de missa egene av Jesus maleren for heimen av krossen. Paulus har ikke skrivet Galatiabrævið akkurat på den måten som han skriver til Galatiabrævið til okken. Men han for et av tingene som vi strøyast vid det, og de tingene som kunne teka okkar eier av krossen til alle henne tingene som gjør hjertet blir kaldt. Og Paulus røyner å vente til eion atter til første kærleikan, til han sier, hvor kan det ikke tid som Jesus Kristus var malet vår fri eion krossfester. Paulus minner det at tøyene ta, og han brukte alle disse tøymene og orskene på å fortelle dem om krossverket som Jesus gjør det av krossen, som gjør det god nøgtan om hva det var som han kravde for at mennesker kunne samtale ved han atter. Jesus var det som gjør det god nøgtan. Og Paulus har malet Jesus krossfestan for heimen, og nå egene færen av Jesus. Og det som Paulus gjør at røyne få det atter til den første karlagan og henne sannleikan om Jesus nok. Han sier etter i vers 2 og 3 at ene ville få videre fra tikkun vær det av lovverskun til fingo andan eller vær det ved høyre vidt sykv. Jeg mener det jo her at ta i det hørte denne bådskapen om nøye herrens. Og det så Kristus krossfestan, og det var rettvisgjørt vid trygg for Jesus Kristus, så finner det eisende en gav jeg træt. Og det var hele anden. Og han minner deg hvordan hele anden gav ham livet at liva. Og hvordan Kristus var maler for heimen krossfester. Og han vil ha det at minnast atter av det som til høtt og for at skapa en langsel ut heimen å komme atter til det som de nå ikke hava mer. De troer som bådskapen, og Paulus sier vidt deg, hva var det som gjør det at de tok imot som bådskapen? Var det tikkere versk, alle de tingene som du gjør det, eller var det at de bare simpelt en troer? Og Sverige det var det de troer. Det var det første som vi kom til. Det var det vi tro. Det var det første for Hellige Anden vi bokstavlig nevnte i Galatiabrævið til her i 10 kapitlet. Og han får være en av høyspersonene resten av brevet, Hellige Anden. Rettforskjering. Det en lovarlig handling. Det en handling som vi fram i ratten. Jeg var rettforskjørt til å erklære vår åsikker. Det at ha en dom i vis her. Og eisne at være skyldigur og i hesen føren at Kristus kommer inn og teget han domen av mer og sier jeg skal gjaldt han og domaren sier av til at han har goldt prysen så du åsikker. Du frigjør affæra. Ikke fantastisk? Men det en posisjon
Det en position som stand i. For den positionen at hjelpa meg så at gledast om i frelse, at fære ut i frelseslandet at livet til, det godt nok til det? Nei. Vi får en gav i træt. God har givet oss Kristus som akkurat stegången mann, så har givet oss en annan person for å hjelpe oss at liva kristent livet. Hva det? Heile anden. Det han som gjør det mulig for å få egen og fire rydgjødømmen som i frelsen. Og kunne trakke inn i til livet og livet til vi til kraft som han anden gjør oss. Vi til fytling som han gjør oss kvann det for at Kristus kan liva sitt liv i djøkkenen med. God har valgt hele anden til å gjøre til arbeidet. Og så sier han i vers 3, så lite skilja dit, til byrja vi anda, færa dit noe atter til holde, til byrja vi vise kraftene, færa dit noe atter til, bare røyna liv i eknare kraft, og i eknare kraft av røyna blir mer andaligur, men hva hender til man røyna blir mer andaligur i eknare kraft? Man blir bare mer frustreret. Mer frustreret i livet. Og Paulus sier tog såleis i vers 4, så nekk har det røynt til ønskes. Hadde året rønt, jeg har eisen nekka vi løying a gjerra, så nekk har det li, eller så nekk det færne jøgnum til ønskes. Altså, tid utsøkt, tid har, at vi har kommet til Kristus, har vi kostet deg så nekk i minst løyven. Hvis tiden å vende deg fra andan og til å røyne a gjerra alt sjálv atter, så så rævlig nekk tapt, sier Paulus. Og så legger han så tankasrika, så sier han, men det så det til ønskes. Paulus sier vi ørner det ene som skal til at de skulle komme atter til byrjanene. Og så skulle få en for en fire at lika mye hva det færre i kjøkken løyvene, så det ikke til ønskes. Det vi? Lika mye hva to færre i kjøkken løyvene, så svart som det være mann tidsjes meningslest om du mister den eie av Jesus. Men det første den eie av Jesus atter, færre alt de tingene, korsene, gjør mening. Og tog sier Paulus til skilalest å vende seg fra nøyene og atter til lovene. Men Paulus vil ha det. Han vil nekle Hendan seimen enn fastere. Ikke bare sier han at tid tog mot dem, men legg meg til vers 5. Nå får han ta oss om hva Gud gjør det, hvordan det fra Guds sjånarmøy eller perspektivet. Han som nu, altså han God, som nu djever til andan og virkar kraftar gjerer tikkar i middelen. Ok? God hever givet dem andan. God hever givet dem Kristus. God han som gjer kraftarversk og underfull versk i middelen deg. Så sier han, vet du, av hverjen basis, eller hverjen grunderleie hever God givet deg hettar, så spyr han spørren ikke. Gav han det til tog at tid så utrolig røsk at halda lovene og føre det så pent, eller var det tog at tid tro. Og svære at det her til ikke grunn av hva tid eller hva tid gjør, til grunn av at tid tro at Jesus Kristus var nok til å gjøre god nøkten. Og tog finner det disse gavene fra gode, og tog sier Paulus, vende det kan vi fra å være skila leis til å være skila gå. Og takk moters nøyene som Herren gjør det kan. For 22 år siden bjør jeg mer at gjøres pastor av synneliv. Hun gav meg unga lover, unga lister, som jeg skulle leve opp til. Jeg minnes det ikke krev som hun sette i Arne og godtog med. Hun elsket meg. Hun godtog meg. Hun omfemte meg. Og hun bjør mer inn i sitt liv. Det eneste som jeg skulle gjøre var at trykva tog som hun sier. Og så ta motor
tog som hon bjøy. Jeg bjøy henne i eisene. Absolutt. Absolutt. Så myndet kan sjølv brukas vid Kristus til at jeg gav henne sannelig en fantastisk atreisende. Men det rättar är att förhåll börjar vid till att man rattar armen ut och man bjöar med. Och hindrar armen ut och teker i målter. Karlagen som är här och som hon utlämnar med nöj och inte att göra versk för att vi skulle älska någon annan mer. Han karlagen gör kan heller inte lyckas här att vara uppföra akkurat som vi vilja. Han karlagen som är i mitten av bäge gör det att vi inte att göra så gott i mot ören som vi kan. Och eisne timern som är runt om oss. Det är motivet, det är grundarna. Det är grunda och en karlaga som är en uppoffrande och gevande karlag. Det skapar rättvisesverk, inte lovarverk. Så säger Paulus i vers 6 till 9. Nu är det som han vänder sig från Galatiamannen och vänder sig till lovlärarna, dessa lielärarna som kommer in. Många av det skrifta av mer kallar lielärare. Så det kommer vi rött intentionen från sin perspektiv, men det var skrift. Och han vänder sig till här och säger vidare att tid har Moses som tycker är firmynd. Tid har Moses lov som tycker är grundarliga att se att här att folk skulle vända sig till loven för att vara frälst. Eller skulle leva sitt antaliga liv. Men Paulus säger vi här lovlärarna att längt framan undan Moses var en annan människa. Fyrste jöten nekvar ölder framan undan kallade God han fylgja sig etter. Troar fären Abraham. Och han var ikke rattforskjørter av att halda versk och att göra gerer. Han var rattforskjørter av trygg. Och Moses byggde av Abraham. Så det som Moses lärde, som lovläraren säger han lärde må vara skrift. Till att ha det misskilt och missbrukt av Mosoloven. Och då säger han i vers 6. Abraham troe god och ta rakna honom till rättvise. Det var en händing i första Mosebok kapitel 15. Ta god möter Abraham och han säger ber han hitja stjötten och han ber han tälja sandkotten i sanden och han säger såleis ska folk komma från här. Tog avkom ska vara såleis. Vi lovar god Abraham en son som ska föra attna vågare. Och vad gör Abraham? Han tror. Han säger ett tyck för det som God säger. Och det var det som gör det Abraham rättvisan. Men Paulus backar långt efter till 12 kapitel i första Mosebok. Då han säger i vers 8. Vi tar skriften framan undan så att det var ett tyck för god rättvisan. Så kunde hon framan undan Abraham till evangelium. Är det här skulle allt folkas vara signa. Vi örnåren ta i god hugg till Abraham som tar var hedningur. Abraham var första jöten. Jötene börjar vi Abraham. Ta var inte grund av för Abraham var, hur han uppförde sig, hur gåra var, hur gåversk han gjorde och hur rättvisan var. God och i sånne tredalesa och oavmarska karlägga tog Abraham ut och säger ut här skulle öll folkaslö vara signai. Vi örnåren uppenbara i god för Abraham evangelium om Jesus Kristus att du jöknun te och jöknun tutt folk skall en frälsare vara fötter. Det avkommer som Abraham fick så det första avkommer var Isak. Ett stört folk var jötaner men avkommer eller saje som skulle frälsa alla människor i hemmen var jöten Jesus Kristus. Och det var det som Abraham fick uppenbara och han tror i evangelium som god uppenbara i fyra Abraham långt och här efter det. Och det här rättförkörde
Abraham. Og til tog han sier i vers 6, så skulle du vite at hei som trygg, verdige bøtten Abrahams. Det ikke blå at den jødaner som bøtten Abrahams, da det kommer til trunna av Jesus Kristus. Ta det hei som sudja av Jesus Kristus et han, som kommer til Abraham, som tror gode, og han har sett her minster for åkene fylkja, at jeg vil trygg for ena, at det versk som Jesus Kristus har gjørst, jeg vet nå kunne kallast bøtten Abrahams. Han åkene firemynd. Og til sier Paulus, ena for en at det skila lest, jeg vender seg til lovartseldom. Vi kunne ikke blanda lov og nøye sammen da det kommer til rettforskjering. Loven sier gjer hettar. Nøyen sier Kristus har langt gjørst alt. Loven krever versk som mennesker skulle gjøre. Nøyen tror at det versk som Jesus langt har gjørst nok. Og godt. Loven ser det krøv som mennesker skulle luka. Nøyen viser av lyftene som mennesker bare skulle trykva. Loven minner okken av at vi træler i husen. Nøyen minner okken av at vi døder og sinner heima i hus. Else søvnene som Anne Graham Lotz forteller da han kommer hjem til pappa som Billy Graham. Han sier at vanlige standa ørenek folk her nere vid porstre arman kan køyre ned her som husen i Nek folk stande her og vilja standa vid skilton, kunne vi snakka med Billy Graham, vi har spurningar spyrjan og alt mulig, folk stande her, men porstre sender fire. Så sier hun, men da jeg kommer, i mine biler, og køyre ned i sin tone, og til suttja nummerplaten av mine biler, så vil det trusna knøtt, og porstrene åpna seg. Og jeg kan køyre beint inn til Babba. Og det er det som nøyen gjør. Nøyen gjør okken beinleis ergångt til Jesus Kristus. Og standa i lovaversken og røyne er vinne okken fram til at komme til god i okken egne versken for at vel blive seg at det blir vi at være et poster fire som ikke slipper forbud til det. Det er bare en som kan åpne det poster. Og det er feiren. Det er hans herre, de som har tro av Jesus Kristus, ergången pura fri til han. Så du kan spørre, kunne vi begynne nødgjøn? Er det noe vogn for dere? Kunne vi røyne ene for en? Jeg kan ikke gjøre noe lyftet til det kommer til å perle, eller til å vinne bånd. Og nå er en så ødel underpør, har haft trobla tøyer i akkurat livet, og vi tar både byrer som tungere bære, som tjøn. Men det som helder okken oppe, og det som helder okken oppe, at atter og atter å minne hva annan og komme atter til den første karlægen, som den første tøy dro okken sammen. Men om du ser det spørsmålet vi visjende til noe vi er ikke vi god, så kan jeg si at jeg sånn, grunnet av årgods og i det. Ja, du kan spørre noe. Ja, det er vannfyrt her. Ja, de kunne røyne ene for en. Og samme hatt som Paulus, og i hesson versen, røyner at drie Galatiamenn etter til det tøyene at Jesus Kristus var maler for teimen krossfester. Så røyner han eisene ved at mala Kristus ene for en for okken. At drie okken etter til han første karlægen. At leia okken atter til krossen. Det tar vi vittlast, og tar vi det ho at enda ytla. Og lovart selvdommer teker iver, og alle hese tingene som kommer inn i okken liv, dri okken fra krossen, og få okken ivast i karlæga Kristus, så det er bare ein vever atter, og til å komme atter til krossen. Og for en og fire krosseren no mykje. God kravde ikke annet til det kommer til akkurat rettforskjering enn kross Kristus her.
og han helt til å være noe godt. Du måste hålla fast i hesens sannleiken. Og det heter at tess betur du kommer å kjenne til sjølvan som fullt elsker han og fullt godtiknan av god. Tess mer først du at njøta det frelse som god har sett til en ui. Og tess mer til at njøta det frelse som god har sett til en ui. Tess mer først du får egin og fyre at han har et underfullt endamål vid tøyne liv. Så ender vi her som at, som Paulus sier, God han som teker initiativet til å røkke sånne armar ut til tøyen og til møyen. Og han bjør til henne gave. Du reagerer på disse gavene ved at tryggva at henne gave som God bjør med god nok. Og så teker du mot henne. Og i hese gavene det beste som Gud kan gjøre til her. Og det sin son og sin ande. Det noe bedre enn det. Jeg får fra Gud enn hans son og hans ande. Og han har givet oss beste fyrdømme Abraham. Maveren som elsker i Gud og fylltes vid hånden. Eisen i synne feilen. Og han sier vi okken at da vi får en av friheten gjernestavren ikke meningsleser. Det som strøyast og færre jøkken gjør mening da vi suttje Kristus iver ötlen hesen. Og tog det skilalest. Kæra Lívdin. Det skilalest. Jeg venta nøyene rytjen. Og venda seg til lenge lister er lov. Det skilalest venda fralsen om bedje som Kristus setter oss nå i, og leide innat vi fengasellene, og regner gjerne tenkene selv. Kristus maler for oss krossfester. Og Gud sier, det nok. Vil du tenke mot det tog? Vil du trykke det her? Kære viner som kanskje begynner vel og har hovedet enda ytla. Paulus vil dreie det atter til hatt her, at la dem begynne for seg. La dem komme atter til første kærlegan. La dem begynne nødvendig fylses ved Jesus for egen og fyre hvordan nekv og høgt vil dere elske av hånden. Herre Jesus, takk for at bådskapen i Galatiabrævið en bådskaper som atter og atter teker oss atter til krossen og Kristus. Jeg tar deg for at du var nøgter da Jesus røpte av krossen at det fullgjørst. Og jeg tar deg for, Herre Jesus, at du gjør det for meg og for oss. Jeg tar deg for at du har givet oss det mest underfulle og disse gavene som du har givet oss grunnet av trønne. Og det sin egna son og hele Hendan. Så ber vi Jesus om at ditt liv skal skyne i kjøkken om akkurat liv. Og vi ber hele ande at du skal være han som gjør det verlet og livende i kjøkken oss. Takk for det, at vi kunne hava et stykke samfunn, kærleks forhold vi alle tre endene, feir, son og heilandanda. Takk for en veldig fremmedgjørretten som vi eier, ikke bare sånne morgen, men kvann det, hver jeg løte, og hver jeg omstående, så vi akkurat liv. Prøys og ære til ditt navn. Amen.